Stange kommune skal selge et stort tomteområde for boligutvikling. Her tilbyr Stange kommune ferdigregulerte tomter, slik at man kan gå i gang, begynne å bygge raskt og få ferdigstilt raskt. Dette er et område, Åkerslikke Hageby, som ligger rett utenfor Hamar. Det ligger i Bekkelaget i nordre delen av Stange. Transformasjonsområdet Åkerslikke Hageby er på ca. 150 mål, som er oppdelt i 13 delområder, tomteområder. Som en del av reguleringsarbeidet har kommunen utviklet et kvalitetsprogram som skal sørge for at vi ivaretar de kvaliteter som vi mener er viktige for området. Og det er arkitektoniske kvaliteter, bærekraftsmomenter. Og så har vi også valgt å ta vare på en god del av den eksisterende landskapet, en del trær og kurvaturer i landskapet som vi bevarer. I Åkerslikke Hageby så kommer utbyggerne nærmest til dekka bord. Stange kommune har jo gjort mye forarbeider i forbindelse med Åkerslikke Hageby, og det vil jo for utbyggeren medføre kortere behandlingstid for byggesøknader etc., og som på en måte vil gi en god prosjektøkonomi. Åkerslikke Hageby er jo da indrefileten, vil jeg si, for Stange kommune og Bekkelaget, med sin beliggenhet i et etablert boligområde i Bekkelaget og Ottestad. Dette prosjektet det har hatt en brei politisk støtte og nysgjerrighet og vilje i lang tid. Så dette her er det stor interesse og nysgjerrighet på, og at dette skal ha en stor betydning for Stange og for Bekkelaget som en del av nærområdet til Hamar. Vi ønsker å ha en grønn lunge som strekker seg som et hjerte i området. Og der skal vi også åpne opp en bekk som ligger i rør, sånn at vi får åpne vannspeil som henvender seg til publikum. Og det kommer til å være en del av hovedaksen som går fra nord mot sør. Videre så skal vi sanere en god del av eksisterende bygg for å legge til rette for at vi kan bygge nytt. Men vi skal også ta vare på noe av det som er der. Og det er bygg som vi da skal omforme og ta i bruk som fellesbyggverk som kan være til glede for de som bor der i fremtiden. Vi har også et naturreservat som vi grenser mot. Det er en kjempekvalitet. Et område som skal bevares og som vi skal knytte oss opp mot. Her skal det være en blanding av lavblokker, rekkehus, mindre townhouse. Når det gjelder de naturgitte forutsetningene, så er jo Stange benevnt i mange sammenhenger som Nordens Toskana, og vi har tatt begrepet Norges grønne lunge som vårt slagord. Her kan vi forvente raskere prosesser enn i Oslo-området, og her i Åkerslikke Hageby i Stange kommune kan du bygge boliger som folk allerede har ventet lenge på.